Det lørdag, og I kveld så skjer det noe spesielt på nattehimmelen Knut Jørgen Rød Ødegård ved Astrofysisk institutt ved Universitetet I Oslo. Å, tusen takk. Det stemmer. I kveld det en fantastisk astronomisk begivenhet. En komet skal passere foran månen sånn at det ser ut som om månen smiler. Dette historisk en enestående sjanse. Folk må gå mann av huset. Det 600 år til neste gang. Vi har jo sett deg mange ganger på TV, Ødegård, og fortelle om hva som skjer på stjernehimmelen. Det har plutselig begynt å skje så mye det siste. Vi inne I en spennende periode. Og om to uker vil vi kunne se meteoritt som spruter inn I sola. Spruter opp I sola, og det danner straks hatteslim på sola. Fantastisk, men du varsler jo ting hele tiden at det skal komme spektakulære ting, men hver gang, så, man har egentlig ikke kunnet se det, for det har alltid vært så mye skyer foran og tåke og de nettene du har sagt det skal komme ting. Og. Det har vært mye ruskevær, dessverre, og ærgerlig uflaks, men sånn skjer, men bak ruskeværet har det skjedd fantastiske ting. Har du sett det som foregår bak ruskeværet der, eller? Ja. Hvordan klarer du det? Jeg har en kjempesterk kikkert på Astrofysisk institutt. Okay. Og da ser jeg gjennom skyene, for det supersterk. Og det var utrolig å se månen og sola så jeg her om dagen, så tett sammen, så det ble som to solbriller. Bare du så det. Men ja. det jo andre som... Ingen andre får lov å kikke den kikkerten din. Jo, jeg sier sånn, du skal få se den. Du skal få vente litt, du skal få se den, du skal få se den. Bare vent litt, jeg skal bare se på de solbrillene, bare se. Og så får du se, og da det borte. Ok. Men når du borte, så når du syk, ikke på jobben, så låser du den bort inn I et skap? Eller har en sånn lås på, en hengelås på med sånn presenning på? Altså, det som spesielt at jeg veldig seive horninner. Okay. Og legen min har sagt at det ikke bra for andre folk å se på den kikkerten, for det, da kan de bli både trøtte og litt slappe. Altså, du blir svimmel. Ok, Ødegård, men I kveld så det jo heldigvis meldt skyfritt. Det høytrykk. Det perfekte forhold for å se kometen foran månen. Så... Er det veldig fint vær? Ja. Jeg trodde det var, var det ikke ruskevær I dag? Nei, det viste at det ble fint her likevel. Så. Det eneste dumme at jeg fikk litt I kikkerten min, og da så jeg at en kometen hadde stoppet opp og ventet på en kryssende planet. En var en sånn røst, på en måte. Røst der oppe. Så den kommer ikke, nok ikke før, hva slags vær meldt I morgen? Det meldt ruskevær I morgen, ja. Den kommer nok mest sannsynlig I morgen, ja. Okay. Så dere med skjeve horninner kan eventuelt stille seg bak køen bak meg. Det var uflaks, takk for at du kom med I går. Okay, hvor DOS? DOSen rett her ute. Det sånn hjerter du sveiver på der? Sånn at plastikbelegg flytter seg? Ja, det det. Hvordan det NRK? Sveiver man etter man har dratt, eller må jeg sveive når jeg kommer? Jeg føler at det mye unødvendig sveiving på disse hjertesveivene. Ta en sveiv for sikkerhetsskyld, tilfelle Knut Borge har vært her. Ja, det kan være mye.